Det jeg liker på oss, det er mangfold av aktiviteter. Det er veldig lett å stå på ski, padle i elvene, gå på tur, og til og med klatring er en voksende sport i området. Når jeg kom på Voss, så var jeg egentlig ganske overrasket å se at det var en ganske inkluderende miljø. Ganske lett å møte folk som hadde lyst til å gå på tur og padle eller noe annet. Det setter jeg utrolig pris på. Ja, jeg heter Jean-Christophe. Jeg kommer fra Frankrike. Jeg er veldig glad i naturen.